Og så ei melding til her. Det nordmannen Viggo Vrangen som I går ble norgesmeister I lange underbukser. Han satte samstundes ny norsk rekord på 4,48, som 40 cm lenger enn den gamle underbuksen som også var hans. Etter sigeren fikk Vrangen komme opp I buksen til kongen, og ikke buksen vel, det skal vel være boksen, tenker jeg, ja. Han fikk komme opp I boksen til kongen, eller kongetribuna, for å være helt korrekt. Og da kan jeg se at det klart her, og vi skal nå sende direkte fra EM I venting, og vi setter derfor over til den digre utendørs ventehallen I Dortmund, der vi for første gang på 14 år har en nordmann med I finalen. Og da vi direkte inne her fra Dortmund med finalen, og finalistene fra venstre, sveitseren Uri Schweizerkäse, den engelske mesteren av året Susan Cream Cheese, videre har vi svensken Svante Greddost, og årets norske mester Petter Primula, og helt til høyre outsideren Pierre de Camembert fra Frankrike. Og nå spenningen på topp, det skjer nemlig absolutt ingenting. Men som vi ser holder nordmannen lett følge med teten foreløpig. La oss håpe det ikke bare foreløpig. Og vi kommer tilbake herfra straks. Det skjer noe mer. Tilbake til Grove I studio I Oslo. Og vi går videre med sport og dill, og det klart for andre løp på E6-kupongen, og vi setter dermed direkte over til starten der nede. Og da det klart for annen-avdeling for kaldstart-biler, og der gikk starten, og feltet kommer samlet ut, og det Opel GTI som tar teten tett, fullt av Buick Skylark og Fiat Croma, og der kommer en Golf opp på utsiden. Og apropos golf, så har jeg nå fått beskjed om at det foregår saker og ting I Los Angeles. Og nå blir det spennende. John Dirt kommet til siste hull. Og klarer han det på første slag, han verdensmester I minigolf. Og her fra studio setter vi bare direkte over til Dortmund-Wartehalle. Det var det svært så vanskelig det skulle være. Dortmund-Wartehalle og EM I venting, der det nå skjer saker og ting. Og nå vi direkte inn igjen fra den store utendørshallen her I Dortmund, og her det dramatikk for alle penger. Sveitseren ga seg for noen minutter siden, men nordmannen ligger fremdeles langt fremme. Men, der ser det ut som franskmannen har problemer. Jeg vet ikke hva det kan være. Det kan være krampe. Ja, det ser sånn ut. Jo, han har krampe. Han må gi seg. Oi, hvilken dramatikk. Og der må han ut av banen. Og dermed, mine damer og herrer, dermed kan nordmannen ikke bli dårligere enn nummer 3. Vi altså sikret medalje. Ja, nå hører jeg at Oslo vil inn igjen et øyeblikk, og vel, da setter vi foreløpig tilbake til Grove I Oslo. Ja, det forrykende spanende I Dortmund-Wartehalle nå tydeligvis, og det har vel ikke noe hensikt nå at jeg sitter her og bare dreger ut tida, medan en nordmann kan hende I ferd med å vinne medalje der nede I Tyskland. Kven kveit, sa mannen, han skar opp hele fisk. Så da bare setter jeg så snøkt og stutt jeg kan over til Dortmund-Wartehalle, der saker og ting skjer. Takk for det, Oslo, og nå det dramatikk for alle pengene her nede I Dortmund-Wartehalle. Den engelske Susan Cream Cheese har nemlig gitt seg, men hold dere fast, nordmannen fremdeles med, sammen med svensken Greddost. Og nå det spennende. Hvem har mest krefter igjen? Hvem har psykisk styrke til å stå hele løpet ut? Men hva det som skjer? Svensken reiser seg! Han gir seg! Svensken gidder simpelthen ikke vente lenger. Mine damer og herrer, vi har en norsk europamester I venting. Dette har vi ventet lenge på. Vi gratulerer Petter Primula. Tenk hva dette har å si for rekrutteringen hjemme. Nå må vi få flere ventehaller og venteværelser. Vel, over til Oslo. Takk for oss her fra Dortmund Wartehalle.